Nei, jeg kan jo slenge meg med litt da. Jeg er jo disponibel, så... Kan jeg ligge litt bak og følge meg litt og hei litt? Ja, det blir bra. Har du noen tips da, sånn økt? Hva er det vi tenker på? Ja, det er jo viktig da. Når du først kommer et sprint, så er det viktig å gå... Da må du gå hardt, ikke sant? Da er det ikke noe lureløp opp til første kjærlene her, og så prøve å ta deg i spurten. Da tenker jeg... Det tar vel kanskje 2-3 minutter, og da skal vi gå så fort vi klarer fra start til mål. Viktig å ha fokus på det, og være på hugget. Det, liksom, i sprint er det veldig viktig å være på hugget fra start til mål. Så det, da må man skjerpe seg litt og konsentrere seg, og så ja, i alt. Det er vel det tipsene jeg vil gi. Yes, så da tror jeg egentlig guttene nok egentlig bare å begynne å spise på start, og så må... Nå går det jo ganske fort for deg til første hit av deg da, så da må jeg bare gå ned.